Velkommen til det som er den tredje og siste filmen som jeg lager for Støttegruppa for B-mennesker av Ali Kapper! Før vi starter dagens film så vil jeg gjerne annonsere vinnerne av den lille konkurransen jeg har hatt i kommentarfeltet. Der man kunne vinne en sånn B-pin. På Facebook så skriver Eli Gunnarsen at jeg sitter og ser på Facebook-videoer om kaffe klokken 03.20 på en onsdag midt i eksamensperioden er vel litt selvforklarende. Kaffen er laget for oss nattdyra som sliter litt ekstra med å våkne. Det er jeg sikker på. Det er jeg sikker på også. Skål. Så er det Sondre da, som skriver at han trenger en B-pin, og det er litt fort. Ikke bare ser den hella Gucci ut, men man får jo også draget på B-damene. Tror jeg, skriver Sondre. Og det er jeg helt sikker på at stemmer. Jeg er sammen med en B-dame selv. Mange av dere lurer på hvorfor hun aldri er med i filmene mine, og det er fordi at hun sover i... hele tiden. Det er det hun gjør. Så dere lurer på hvor Mila er hen? Jo, hun er på rommet og sover. Ina Østhus Gimnes skriver: min hverdagsutfordring som B-menneske er høylytt sex på naborommet klokka 09.30. Ekstra kjedelig når jeg legger meg klokka 4 på natta. Du får selvfølgelig en B-pinn i posten. Renate Sandberg skriver at hun er student med obligatorisk morgenundervisning og er nødt til å omgås andre early as fuck. Trenger B-pinnen for å signalisere at jeg er her kun fordi jeg må, ikke fordi jeg ønsker å sosialisere meg enda. Riktig, B-pinn til deg, Renate. Og så er det Glizze som skriver at han må ha en B-pinn med tanke på at han legger seg alt for sent, må ha en atombombekrig på utsiden for å våkne. Etter dette går han opp og spiser, går ned og redigerer eller ser på noe YouTube for å hente inspirasjon til å filme. Enten så filmer han og har en produktiv dag, eller så får han ikke gjort noen ting med livet sitt. Det beskriver også livet mitt. Grattis med B-pinn, jeg håper hverdagen deres blir enklere nå. Det er jo også veldig mange A-mennesker som har sett filmene og lest kommentarfeltene, og nå skjønner jo A-menneskene at B-mennesker er mye kulere enn A-mennesker. Det er veldig mange A-mennesker der ute som lurer på hvordan blir man egentlig B-menneske? Jeg vet helt ærlig ikke om det er mulig å bli et B-menneske hvis man er et A-menneske, men jeg kan i hvert fall prøve å lære bort noen basics. Selvfølgelig hjelper det å se den første filmen hvor jeg viser en hverdag i mitt liv, men jeg tenker at jeg kan gå litt mer systematisk til verks. Hvordan blir man egentlig et B-menneske? Og det er det dagens film skal handle om. Så følg med, og dere B-mennesker som skriver i kommentarfeltene mine må gjerne fyre på med litt sånn ekstra som jeg kanskje har glemt bort, ikke sant? Hva mener dere at gjør B-mennesker unike? Jeg har ikke flere B-pins å sende ut, men vi kan kjøre en liten konkurranse i dette kommentarfeltet også, hvor vinneren, jeg trekker bare ut en vinner, får en tegning. Jeg skal tegne en tegning. En tegning som er custom made, som sendes i posten til deg. Kult, da begynner endelig dagens video, og ja, jeg filmer med selfie stick. Det bare er så sjukt digg å filme med selfie stick. I går ble en veldig lang dag. I dag er det mandag, i går var det søndag. Og jeg var både i Island og farta rundt. Så kom jeg hjem fra Island, ble plukket opp på Oslo S og kjørt direkte ut til Tokerud gård i Ås for å være med i nye musikkvideoen til Staysman og Less. Og det føler jeg at det er liksom essensen av et B-menneskeliv da. Det er måten man prioriterer på. Og sånn som i går da, hvor det er fullt kjør hele dagen, man er utslitt, det blir sent, da er det jo ikke ideelt å stå opp grytidlig. Og da er det jo at jeg er så heldig at jeg kan sove til tid liksom. Det er jo ikke sånn hver dag, men det er sånn, det er prioriteringer rett og slett. Så steg 1. Du prioriterer kreativitet og produktivitet på kvelden, hvis du føler den. Og du lar det gå utover morgendagen, sånn som nå. Nå må jeg opp og dusje og fikse meg og ordne mat, rydde litt, en del ting som må fikses. Jeg skal trene med Jonas igjen, så det blir veldig hyggelig. God morgen, Rambo! Steg 2 er å lage seg en kanne med kaffe og kickstarte kroppen. Steg 3, ta seg en god dusj. Starke lampen, gamle lampen. Steg nummer 3, jeg husker ikke lenger. 4, steg nummer 4, det er å rydde og gjøre det litt trivelig rundt deg, fordi jeg som har skam-ADHD er helt avhengig av å få renset konsentrasjonen min. Sier man egentlig? Renser man konsentrasjon? Ved brygga i Bergen, der ligger der en båt. Så blankt pust og fin at den lyser.
Da har jeg rydda hele leiligheten, jeg. Det begynner å bli en sånn fast mandagsgreie, det. Og det er sjukt digg. Og så skulle jeg jo egentlig ha spist noe. Det er egentlig steg 5, spise skikkelig. Men jeg må utsette steg 5. Fordi jeg skal, eller altså jeg skulle trene med Jonas. Men så er Jonas forkjøla, og helt ærlig, jeg er ikke helt i toppform selv. Så vi tar en runde rundt Sognsvann i stedet. Se på det som dagens økt. Så han kommer og henter meg nå hvert øyeblikk. Kjører vi opp til Sognsvann, og så går vi en liten tur i stedet. Så får jeg heller spise en litt hissig brunch etterpå. Og B-pinnen er på plass i tilfelle jeg møter noen bekjente A-mennesker på Sognsvann. Nå skal det jo sies at A-mennesker stort sett er på jobb på den tiden her. Så jeg tror ikke det er noe pes. Jeg tror jeg og Jonas skal få oss en koselig tur alene, og det blir veldig hyggelig. Merker at jeg skulle gjerne hatt en kaffe også, men det får også bli etterpå. Så tenkte jeg å høre litt med Jonas også hva hans rutiner er. Jeg tror ikke han har den der samme diagnoserte energien som det jeg har. Men han kommer seg jo gjennom hverdagen han også. Hei, Mara! Ja, hei! Det er ganske mye folk her ser det ut som, da. Jeg har en idé om at alle de som er her nå, er jo, må jo være B-mennesker. Hvorfor faen er de her hvis de ikke... Nei, ellers er det turister. Ja, det er deilig, vet du. Ja da. Helt greit å droppe trening i dag, egentlig. Ja, den er klein, vet du. Klein? Hva mener du klein? Jeg kommer rett fra Island, jeg. Jeg har ikke... Altså, jeg har vært bare gått tur og... Ikke noe klein, jeg. Du har vel vlogget litt derfra? Ja. Det spørs om jeg får de andre til å legge ut noe av det, men... Oi, oi, såpass, ja. I rummet Det her var helt perfekt. Ja, var det. Det mest smooth er at når det er så fint vær, så føles det så kjipt å sitte innendørs og jobbe også. Ja, ja, naturligvis. Så ved å få en sånn liten tur som dette, så har man på en måte tatt den der utendørskvota. Ja, det er sant. Kan man dra hjem litt god samvittighet og begynne på arbeid. Ja. Ikke at jeg kommer til å gjøre det med det første jeg kommer hjem, men... Nei, du har vel noen andre ting på listen som du gjør først. Selvfølgelig, massevis. Ja. Drikke masse kaffe fra Ali. Ja, ja, det er klart. Det må man gjøre. Det er helt klart. Hashtag spons. Kan jeg ta noen gunshots, eller? Ja, selvfølgelig. Det er derfor Jonas er med, for han synes det var så fett med de gunshotsa. Jo mer du beveger deg, jo mer dritt blir for meg å sette på de der flammene etterpå. Kanskje jeg putter inn i stedet for at det er gunshot, så putter jeg en sverd og sånn kring-kring. Hei. Ja, men hvordan gjør jeg det, da? Skal jeg gjøre sånn, da? Sånn. Åh, Jonas. Nå står det en veldig sexy dame ved siden av deg, danser. Hei, bobo! Ja. Yay! Det verste er at hun får det til å se litt varmt ut. Ja, får du lyst til å prøve? Ja, man får liksom litt lyst til å prøve. Ja, det er litt dårlig. Nei, ja. Nå er klokken snart 3, jeg må far, jeg må jobbe! Jeg har jo min liksom, struktur og min greie liksom, for å komme meg gjennom dagene. Men hvordan funker det for deg liksom? Nei, så jeg setter opp, jeg gir meg selv deadlines, rett og slett. Ok, ja. Så det blir jo ofte sånn at da... Jeg tvinger meg selv til å sitte opp sent og bli ferdig selv, men jeg egentlig ikke har noen grunn til å gjøre det. Men det er liksom en jævlig fin måte å gjøre det på når man ikke har en sjef å gå til om morgenen. Ja, selvfølgelig. Det blir litt sånn at jeg sover når jeg er trøtt, og våkner når jeg er uttrykt. Ja. Uansett hva klokken er, nesten. Presser jeg meg opp, så er det greit nok i seg selv, men det er jævlig dritt å sitte og prøve å være kreativ og komme på med ideer og sånn når du er trøtt. Og så er det et eller annet med å jobbe på natten, som jeg føler meg mer kreativ. Jeg har prøvd å definitivt få samme mentaliteten om morgenen. Går ikke. Det går ikke. Da har vi straks gått rundt, snart tilbake til bilen. Hva er din plan videre i dag? Nå skal jeg hjem, og så skal jeg se en episode av Stranger Things. Det skal du selvfølgelig gjøre. Ja. Jeg har blendt litt bort, men jeg lager egentlig en film her. Jeg setter opp steg på hva man må gjøre for å liksom, om ikke bli et B-menneske, så i hvert fall prøve å leve som et B-menneske. Ja. Hva skal vi putte på som steg nummer 6, tror jeg det er? Nei, det blir kanskje å se Stranger Things, da. Ja, det gjør det. Men så er det også det, den er ganske viktig for å være B-menneske, det er å legge seg når man er trøtt, og våkne når man er utfylt. Ja. Så jeg kan ha på noen vekkeklokker. Et tips før det må jo egentlig bli, skaff deg en jobb hvor du kan leve sånn. Det er sant. Det er litt viktig å ha det først, tenker jeg. Det er egentlig litt først, viktig å ha det først. Og hvis ikke man har det, så må man skaffe seg en B-pinn. Ja. Ja, våt hund, vet du. Kom her. Ingenting slår lukta. Ikke i sete. Jeg tok på meg lua, jeg kjøpte en lua. Ja, jeg så det. Polo Bear, jeg synes jeg digger Polo Bear. Polo Bear. Vi ses da. Ha det.
Yes, da klokka 16:30. Jeg har endelig fått slappet av litt. Jeg jo tross alt et B-menneske, så ja, jeg helt avhengig av å lade batteriene før jeg kan komme i gang. Jeg tror kanskje det bare steg 7, ass. Formiddagslur, eller ettermiddagslur, eller bare generelt lur. Viktig å ta seg lur. Så sitter jeg og fikler litt og begynner liksom å komme i gang med saker og ting. Og så må jeg jo mekke meg mat. Det her jo helt tullet og helt ut av rutinen egentlig, at ikke jeg har spist før nå, men tiden har liksom gått på et eller annet mirakuløst vis veldig fort. Viktig å ta seg lur. Så jeg holder på å tine opp litt burgerkjøtt, og så skal jeg mekke meg en burger, og så kan vi sette i gang og klippe denne filmen. Så det blir bra! Der kommer dampen, gamle dampen. Ta på deg griskola og spring. Der kommer dampen, gamle dampen. Blinger, ringer, blinger, blinger, ringer, ring, ting, ting, ring. Han sigla i 55 år, binda by og land sammen han kunne. Og når han nå ikke lenger går, da gled både bymann og bonde. Far gikk dampen, gamle dampen, far or triskona far still. Der gikk dampen, gamle dampen, og dette var sørgjelleil. Da har jeg fått klippet ferdig nesten hele filmen. Klokka nærmer seg midnatt, og det jo fortsatt en del igjen, men nå holder jeg på å eksportere et utkast, så jeg kan få sendt over det. Synes det har vært en ganske produktiv dag, egentlig. De stegene jeg har lært av nå jo egentlig bare en slags oppsummering av hvordan jeg fungerer som et B-menneske, ikke sant? Men det jo ganske mye mer enn bare dette her med at man har mer energi på ettermiddagen og sånne ting. I følge noen forskningsrapporter og sånt som jeg har lest. Vi driter i kildene her nå. Bare ta dette som god fisk, sånn som alt annet du ser på internett, ikke sant? Så jo B-menneske faktisk smartere enn A-mennesker. Det står på noen veldig seriøse forskningsrapporter på internett. Så faktum at du må prøve å bli smartere hvis du skal være et legit B-menneske. Så jeg vil, som et steg liksom 9 eller 10 eller hvor vi hen, interessere deg, engasjere deg, bli god i ting, bruk tid på ting, fordi det, da blir man smartere. Og det tror jeg vel en fordel om du er B-menneske eller A-menneske egentlig. Rolig fra siden. Jeg ikke leik, vet du. Og som sagt, skriv i kommentarfeltet hva du mener er viktig for å definere et B-menneske. Hva gjør B-mennesker unike? Så trekker jeg ut en kommentar som får en tegning av meg i posten. Gleder meg til hva dere kommer opp med. Sikkert mange ting som jeg ikke har tenkt på engang. Og dere som har vunnet B-pin, dere blir kontaktet på en eller annen måte av meg. Slik at jeg får adress og sånne ting. Så det blir bra. Da gjenstår det bare å si takk for at dere har sett på disse filmene. Jeg håper dere likte de. Husk å like den dritten. Abonner på den dritten. Kommenter den dritten, så kan du vinne en tegning. Det er ikke verst bare det, si. Så ses vi i neste video. Shalabais! Det er ikke greit å si shalabais. Det jo faktisk ikke greit å si shalabais. Jeg kan ikke avslutte denne filmen her med å si shalabais.